spesielt i forhold til andre idretter. Og vi hopper da over Janne Fredrikke Meyer og Penelope Leperevå, og nå skal vi til Sverige, og dette er en stor stjerne, Rolf-Göran Bengtsson, Ninja Lasilla. Ninja Lasilla, Europamesterskapets eldste hest, 16 år etter Giddam. Dette er Rolf-Göran Bengtssons 8. EM, og det er Ninja Lasillas 6. mesterskap. Rolf-Göran selv har en individuell bronse fra 2001 og er jo på Sveriges lag som tok en fin femteplass her på fredag, og har jo også OL-sølv individuelt fra Hong Kong, Beijing, på hesten han sitter på her, som han selv sier at er i stor form. Tony, vi hørte et intervju med ham. Ja, og Rolf-Göran har jo alltid full kontroll på hestene sine, og dette er jo ikke noe dårlig hest heller, så dette gjør det til en absolutt helt rå ekvipasje. Ligger på 5,77. Det er enkelt regnestykke. Null feil nå, så har vi Rolf-Göran i teten. Når det står igjen da 4 ekvipasjer i første omgang etter Rolf-Göran. Vi pratet jo om det sist. Han fikk jo et driv i siste lagfinalerunden. Som han for øvrig tok på sin egen kappe. Ja, og det spørs om ikke det kan ha kostet mye, og kanskje faktisk en medalje. Men vi får se. Marginene er små. Rolf-Göran er iskald under hjelmen. Se hvordan hesten hopper ut her. Ja, helt fantastisk feilfri runde. Er jo bare så stabil, Rolf-Göran. Kjempebra. Her er Sverige. Veldig, veldig bra. Null feil og 5,77 og ledelse, og han puster litt ut. Rolf-Göran er så fokusert og konsentrert. Han vet det er ikke over, men han har lagt grunnlaget nå for kanskje en medalje. For øvrig så sa han etter fredagen at en 4., 5. eller 6. plass, det ønsket han ikke, fordi har han mange. Så vi får håper nå at det holder inn for RGB, Rolf-Göran Roffe Bengtsson. Har dere sett hvilken luft hesten har over disse hindrene? Helt fantastisk, Tony. 16 år er hesten. Ja, det er helt rått, og som vi snakket om tidligere også, det ser jo så utrolig enkelt ut når de hopper rundt på disse svære hindrene her sånn. Men det de gjør, det er bare helt, helt fantastisk. Og ikke minst rideteknisk.